Ja, da holder du brikkene i et fast grep sånn, og så slipper du. Og der var jeg noe heldig i hvert fall. Jeg fikk ikke noe med en keisar. Ja, det var en bra start. Ja, en bra start, og kongen ligger nå forholdsvis lagret til oss, men jeg vet ikke med tær og tåen. Det ligger noe en ledig en her også. Der er det en, ja. Klabba til for mye for det. Ja, det gikk den toller. Jeg har selv lyst til å prøve å komme inn her da, men det er litt skummelt da, så jeg kan røve seg den som ligger på under. Nei, der var jo veldig gutt. Så er det bare sånn. Den var nå i hvert fall klar da. Dette er noe neste mann som foretar det her da. For jeg er noe ferdig med det der. Ja, men vi må bare demonstrere. Vi gjør det nå for å se at du er vant til å holde på med det. Men nå er jeg ille ut, ja. Nå så kjører det slemt opp til. Ja. Jeg tror det gikk bra å ta. Der var han god til løft. Ja, nå er det der så. Oi, sånn. Ja, jeg tror det gikk. Nei. Nå er det vanskelig her, ja. Nei. Der løfte jeg ut. Ja. De ser hjemmegjort ut, de her. Det er vel ikke sånn du kjøper på bua, er det det? Så etterpå kjøpt på butikken er det jo mor som har laget den. Og stelt kjøle mange sånne og ga bort at slekt og venner. Så hun liker å sitte og pusse med sånt som tar her. Er det her et spill du spilt i barneår? Ja da, det drevet ganske mye med seg. Ja, det var en fin historie å ta. Det var noen fin TV-en kom kanskje, og lenge siden ikke. Ja. Så slik var det nå. Og så plukket han det ut da, til alle var vekk. Så tærte han opp da den antallet, den som var med. Det kunne være fra to mann opp til. Noe mye mer enn fire var det kanskje ikke. Nei, det. Så da ble det liksom så lite på kor da, at så var det noe lik så ivrig dem som satt og ventet på tur da, vet du, og så så hun det røft. Ja, det var det. Så det gikk litt annet bløff ned, da. Hva heter de her nå? Brikkaen? Ja, det var det. Eller pinnaen, rett og slett. Pinnaen. Nei, det er noe, skal vi se nå, det er noe. Skal begynne med en, og så er det fire til hver, da. Det er jo med kjeisaren, det er det. Kjeisaren, ja. Toen og sånn, nei, der er det. To, det står noe påmert på den der, da. Der har du trea. Trea der, ja. Og så er det firer. Og så var det fem, det var vel jaks, som noen sa. Der, ja. Og seks med kroken der. Ja, det var det. Men så har jeg ikke oss noe sju. Det har jeg aldri funnet i disse spillene her. Så jeg tror ikke at det var med, men det er i hvert fall åt. Skal vi se nå. Skal det være en tiger, da, vet du? Den der er tiger. Ja, der er den, ja. Nå tar vi. Tiger. Tern, ja. Og da er det noe for en kjeisaren, da, vet du. Han der. Og kongen. Som har vært 30, da. Det var Økstein. Og den var det bare en til, da. Så er kjeisaren, da, som var 25. Jeg tror det mest, at de kaller den av Terva for Pavin. Og så det her er to, jeg vet ikke noen annen for meg, så er det X og spå og grev. Vi hadde fått i seg høgst, jeg har fått med høgst tal på da.
Så det var tid drøyte I gamle dager. Og det var ikke å få kjøpt på butikken? Nei. Det lenge som målestelt sa da, omtrent det? Nei, og heltene på, heltene han tar det på mest, det helt livene sa da. Så det ble noe gammel mor, vet du, det ble noe mest av 100 år. Jeg kjenner mange som har tålen da, at både oss sjøskjønner og det kanskje noe. Venner til oss da som har. Vi hentet og ga bort sånne dager. Når det kom hjem, min kvann.